så ble det kanskje ikke full klaff. Men det er aldri så galt at det ikke er godt for noe. Når du spiller på spill fra Norsk Tipping, bidrar du nemlig til å forbedre Helse-Norge. Ekstra-stiftelsen, frivillighetens egen stiftelse, ble stiftet i 1993 som et samarbeidsprosjekt mellom Kreftforeningen, Norges Blindeforbund og Nasjonalforeningen for Folkehelsen. Stiftelsen mottar årlig en prosentandel av overskuddet til Norsk Tipping, som øremerkes helse- og forskningsprosjekter i regi av frivillige organisasjoner over hele landet. Siden oppstarten har Ekstra-stiftelsen bevilget over 4 milliarder kroner til en rekke små og store prosjekter til gode for de aller minste, og for de litt eldre, for de med fysiske plager, eller de som opplever psykiske utfordringer. Takk til alle frivillige der ute, initiativtageren med den gode ideen, den engasjerte ildsjelen, og du som ser muligheter ved forskning på bedre helse. Vi er til for dere. Ekstra-stiftelsen. Vi gir gode ideer luft under vingene.